Jan var veldig glad i instrumenter, alle slags instrumenter, og han brukte alle, han kjøpte veldig masse, som dere ser på veggen her bak, mange slags forskjellige instrumenter, fordi de låt forskjellig. Han brukte dem når han gjorde demoer på de låtene han hadde, og han hadde også en del av dem på scenen da. Og han var veldig glad i små instrumenter, for det var både, det ga en litt annerledes lyd, samtidig som det kunne ha et litt sånn komisk greie da, som han likte at det var. Og hvis dere ser, så her er et par basser. Jan var jo egentlig bassist. Det var liksom det han spilte i bandet da, før han ble artist. Så han var alltid interessert i hva bassistene drev med. Når vi spilte sammen da, så var han borte og kikket av hva de hadde for slags instrumenter og sånne ting. Så alle disse instrumentene har en egen funksjon da. Han har de for det de ga en eller annen lyd som han var glad i. Så her har vi en veldig fin Gibson 335, som er et sånt, en veldig kjent Gibson-instrument da, veldig, veldig bra. Den røde her hadde den ofte på scenen, for den hadde både en rock'n'roll-lyd og var morsom å spille på da. Så alt dette her er ting han har brukt i en eller annen prosess han har vært med i.